Hei sammen og sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Rags to Riches her I dag. Nå tenker du sikkert at du har gått glipp av veldig mye siden det her møbler I alle rommet her. Det som greia at jeg kjente på meg selv at jeg begynte å kjede meg veldig. Og jeg merket at episoden her ble veldig like. Det var mandagsepisoden, så bare drev vi og surret rundt, og torsdagsepisoden så høstet vi inn. Så episodene ble veldig like, så det jeg har gjort nå, det at jeg har bygd inn utenom at dere ser det, men dere skal få lov til å se hele prosessen etterpå, så ikke freak ut helt enda. Så etter denne episoden her, så kommer det da en speedbill etter det. Så de av dere som vil se på det, følg med på det. Og det betyr jo da at det her siste episode med Rags to Riches. Men fortvil ikke, for det på torsdag så har jeg litt ondskapsfull plan som jeg skal prøve. Og det blir litt sånn Rags to Riches det også. Bare litt annerledes, hvis dere skjønner. Så det jeg tenkte nå at Paolo har ringt og mast og mast og mast og mast og mast gjennom hele den serien her. Så det jeg da tenkte at vi ringer Paolo, inviterer til å henge her. Tove egentlig supersulten, så vi driver og prøver å spise mat hele tiden. Men det jeg tenkte at jeg skal prøve å få dem til å gå på en date. Så derfor det da egentlig veldig dumt om hun da spiser. Paolo kommer straks, selvfølgelig gjør han det. Hvis dere vil, så kan jeg legge ut den bygningen her på galleriet. Så bare si fra hvis dere vil at jeg skal gjøre det. Tove, nå må du legge fra deg TV-en og gå og hilse på besøket ditt. Og så tar du og skifter klær til hverdagslig. Og så tar du og skal vi se her. Hvem har flyttet inn? Det kanskje litt tidlig. Men det kan bli bestevenner. Og så oi, ja. Jeg hadde helt glemt om Marianne. Yes. Men det vi gjør at vi tar og så begynner å flørte litt. Spør om single. Jeg håper at han det. Og så kan vi ta så danne en sånn gruppe. Nei, han jo gift med Katrina. Stemmer. Hvorfor maser han da på meg? Det skjønner ikke jeg helt. Men det kan bli litt vanskelig å flørte med han da på grunn av det. Men give it a shot. Still et hovedspørsmål. For jeg kan vel ikke ta så skille de, eller? For jeg tror jeg bare fjerner forholdet mellom de da, hvis jeg gjør det der. Det gjør jeg, vet du. Det mulig at det kanskje funker, men jeg litt usikker på hvordan jeg gjør det. Romantikk, gi opp komplimang. Han liker det virkelig ikke, han altså. Vi tar og prøver her. Delete relationship med Katrina. Jeg vet ikke hva jeg driver med her nå. Hæ? Men altså, vi skiter det her. Paolo skal bli Tove sin. For all del, det du kan gjøre da, at
du går og ber om å flytte inn. Fordi det har jeg... Jeg har egentlig ikke lov til det, men jeg tenker det siste episoden nå, så vi bryter den litt. Sånn. Det vi først gjør da, Paolo selvfølgelig for sent fra jobb. Jeg vet han skal være der en halvtime til, så det dropper. Men han Hæ? Han ikke gift, han her. Han kjenner jo ikke Katrine engang. What? Hvordan det her mulig? Han kjenner tre personer. Og Katrine ikke en av de tre. What? Forhold. Fjern alle forhold. I guess. Ja, da fjernet jeg også... What have I done? Jeg har tullet det til så immari. Da prøver vi å være litt sånn morsomme med henne og alt sånn her. Da trykker jeg tydeligvis på han. Fortell en morsom historie. Litt som romvesener. Litt som politikere. Engasjerende historie. Ja, men hun Jeg skjønner ikke hva jeg har klart å gjøre her. Altså, jeg har sikkert klart å slette forholdet mellom Katrina og Paolo uten at jeg trodde at det fikk det til. Vet du hva, jeg er nødt til å prøve å finne Katrina. Hun bor i Wittenberg. Du banker på døra. Kom inn. Og så tar vi og leter etter Katrina her. Husk du, hva hjemme er Jade, Eva? Der er Katrina. Vennlig introduksjon. Hun kunne ikke brydd seg mindre. Sånn, og så bare tar jeg pauser her. Altså, Ektefeller, du har gitt deg etterskapet bare evig, vanligvis. Altså, det tydeligvis da, de to her må være for evig. Ta chillsmisse. Sånn. Det var intenst. Det var det. Jeg er veldig glad for at du fikk fiksa det der. Så da er det Paolo og Tove som jeg skal prøve å få til å bli sammen. Men det kommer som sagt en liten bonusepisode på torsdag. Så selv om det er siste episode, så er det på en måte ikke siste episode. For det blir da en liten sånn ekstra episode da, på torsdag. Så, men jeg skal prøve mitt aller beste nå å få det til her. Og så får vi se hvordan vi gjør det. Om jeg får... Altså, vi må jo bli sammen. Og så har man drivet og mast et sett på Tove, liksom, hele tiden. Dyp samtale. Så
spør om jobb. Du har jo ingen jobb, så den er egentlig veldig grei. Hvor dagen viser det? Det bildet kan du legge fra den pæsa. Sivarsle. Flizza. Pniot. Bouchard. Yes. Vanilla mousse. Vi går sladre litt. John Glopa. Lenge skal han være trist av to dager. Diskuter favorittvenn. Dyp samtale. Hva musikk elsker. Bli kjent med. Spør om dagen. Nei, men folkens, jeg avslutter her. Så på bonusepisoden som kommer på torsdag, så går vi på en måte veldig langt frem i tid. Så jeg gleder meg veldig, og det blir da en litt sånn ondskapsfull idé som jeg har, som jeg fikk inspirasjon av for noen uker siden. Og det blir samtidig litt sånn happily ever after med Tove og Pablo. Så gleder jeg til det. Jeg har jo ikke spilt den innan da, så jeg gleder meg jo veldig. Jeg skal spille inn den nå, faktisk etter at jeg har spilt inn den her nå, så stay tuned, så ses vi igjen da senere. Ha det bra!